var et godt vatten. Det var et meget godt vatten, ja. Olav Hovland, som leder av Nedre Valnesfjord Vassandelslag. Du, må vi koke vannet nå? Ikke nå. De siste prøvene som kom nå her forled, det var ikke noe varsel om noe koking lenger. Nei. Så det opphevet. Men altså, kokevarslet har stått i etter flere prøver som har vært tilfredsstillende. Mm. Så de har holdt fast på varslet fra en tidligere prøve. Mm. Så vannet i Valnesfjord, det holder en godkjent standard? Ja, som vann som ikke passerer renseanlegg, så er det et godt vann. Det er helt sikkert. Olav, det noen planer om installering av renseanlegg i fremtiden? Ja, det vi har begynt å leie på oss på grunn av vi begynner å se at vi har økonomi for det, og så vi skal ha en stikkledning fra hovedledningen fram til tomta der renseanlegget skal bli, som sannsynligvis blir oppe på Helskog. Og det trodde vi at vi skulle prøve å få gjennomført neste år med selve renseanlegget. Så vi får se hva vi får til med økonomien. Mm. Det har aldri vært planer om å gjøre dette her til et kommunalt vannverk. Jo, det var det i 79. Da hadde vi noen møter med kommunen og fylkes... Det han overingeniøren i fylket, det som var Erling Hagen, vel, tror jeg. Og han ville på død og liv at kommunen skulle overta alt sammen. Storjord, han var litt engstelig for at vi kom til å søle bort en hel del penger på konsulent uten å få gjort noe. Mm-hmm. Og så ville vi få da store problemer. Så vi kjørte i gang direkte med vannverket som andelsverk, som det fremdeles er, mm-hmm. og startet med å skifte ut gammelt materiell som var nødvendig å skifte ut. Det er veldig mye arbeid med et privat vannverk. Ja, det har jo vært noe, det vil jeg si, men det har noe godt. Vi har tatt litt etter hvert, og det er vesentlig skifting av ledninger og dimensjonere opp og forsterke. Mm-hmm. I tillegg til det så har vi bygd en reguleringskom opp i Herskoåga, heter det vel. Mm. Den ble vel ferdig i 83, tror jeg. Og den har fungert ganske bra, men vi hadde en overføringsledning fra storvannet til den inntakskommen som lå på marka, og den frøs for oss et år, og der fikk vi en liten problem med både stopp i leveransen, frøs på det her og der, men da fikk vi bortimot 100 000 i støtte av kommunen på grunn av det der. Siden har vi lagt den ledningen permanent nedgravd fra kommen også til storvannet. Så tilførselen har vært brukbar, ganske bra, jevnt trøkk og lite problemer siden i 83. Vi har hatt noen brudd i strømmen på grunn av noen dårlige skjøter som har tæres opp i saltvann. Men der har vi nå, vi har tre forbindelser over strømmen med tilsvarende kraner i begge ender, så vi kan stenge av hvis det en ledning som står klikk. Så det har vært svært korte stopp i leveransen siden i 83. Men det har jo vært da stopp det her. Ja. Du, prisen, det er noen som har mumlet til meg at det var kanskje litt høy pris på det. Altså, hvordan ligger det an i forhold til de kommunale? Prisen har, vi har gjort et vedtak på årsmøtet om å prøve å holde samme pris som Fauske kommune for øvrig for
Av to grunner. Den ene grunnen at vi har bruk for penger for å høyne kvaliteten på anlegget. Og det andre at hvis det kommer en dag at kommunen skal og må overta, så vil ikke forbrukerne merke noe økonomisk overgang. Du, hvis vi skulle nå være så uheldige å komme inn i EU, hvordan blir det med vannverket vårt da? Ja, vi slipper vel å legge noen ledning herifra til Bryssel, det tror jeg. Da må vi i alle fall få penger nian til da. Vi kan ikke begynne å dra mer penger ifra oss her nord. Tusen takk, Olav Hovland. Det var et godt vatten.